Hjärtaliga välkommen till Altjava det torra i Berabrek 2020. Och en tid som sitter hemma, hjärtaliga välkommen. Kvart vi 3. december hade jag helt i förjon, och i har vi valt av varspaljosa kjolbøye arbeid. Det var samman til tjauer som avsett 3. december av det torra i Berabrek. Og i det bygger vi 6 milliarder i heimenon. Flere enn 1 milliard, og som 15%, sier man ber okkorsle av breke. Og i førjen pleier vi å si at det omløy 20%. Til et avgjørst innskje at alle føringer kunne være vi i dagsens samfunn, som øysene i SS-åttmalen og øysene til 16 hømsmalene pågå av. Og her som økene, så hever kjolbøy arbeid og en overstørende tøytning. Mekt med en felle vi 24 limafellene av brekøkene, og ønsken av å kunne do verilige er sige hvordan større tøytning limafellene hever for samfunnet alt. Nødjaste mektbleie, som standet vi her, øysene av ved ut, og det ligger øysene teltetøkt av høymasøyene. Og evne det samme. Tøytningeren av kjølbåten arbeidet, her som det øysene vil være ljøs av kjølhjelperbølger. Vi sosiale verer, og dette merker middelen mengt anna, vi har bruk for hver øren å få et godt liv. Tøy gjør det mening, ta i livet bjør av, vi løyter til ånder som i samme støve som vi i. Her kjenner vi dere skilt og hård. Og her kunne vi få rådgjøving og hjelp til selvhjelp. Og dette grunnleie under til vi 24 limafellene til mekt, som arbeider hver av synen øke. De rådgjøver skipet for tiltøkken og avvirke politiske skipene til monagåer beter. Jeg har som forskvinne i mekt ofte hukse om hva motiverer selvbøyen av okkara øke. Hva gjør at somme finner motivasjon og øsne velger å bruke dyrebære tøy og orske her. Oppgaven avbjørende, og det kan være lengt i midten betene, og samstarv, det krever nekv av ønsteglingsjonen. Og i kveld så færer vi at område hesar partene av okkara arbeid. Askrone i kveld fyrst at Elisabeth Mercedes Gunnlestøtter, landstyrskvinna for å sete dagen, så gjerne færer vi da høre tonelike fra Baror Alertjene. Laura og Paul skriver i sinnesbeta for så gjerne å ta seg om hva driver verste og hver urstøgan. Og at enda så for Jomur Kristiansen skriver i mekt at ta som evne sammen om en gode søk. Så Jomver og Laura og Baror, hjertelig takk for det, at jeg vil bruke tog til dette og kveld. Og så ferdig først, etla sørst, nå, jeg takker for at du som landstyrskvinne i Almannamalen sitter tog av å være sammen med oss i kveld. Tikkere politiske handversk og arbeid hever overstående tøytning for okkar øke. Det hent negv søgnast i ærene, og vi tar var unga årsøk til at huksa at det vil øvelse kommande ærene. Elisabeth Mercedes Gunnlestøtter, landstyrskvinna, hjertelig velkommen, og vi har sånn gjør vi årene til tøyen. Gjør så vel. Ja. Nå. Ja, god kveld, alle sammen. Begge tid som støtt her i hosene i mekt, og så øsne tid som her hjemme. Øsne hekta tiltaket avvirket av korona, så folk får ikke være sauna her. Tog det godt at det blir til å strøyme, og nå har vi øsne kjøtt vant okken vi, at det ikke er myndatøl helter enn av egene av folk. Kanningar viser at de som gjør kjølp i arbeidet lever bedre, lever langere og det gledere.
Så det nok så torskførst at finne nærkere årsøk til ikke å få oss vid kjølbøye, arbeid, tår jeg å si. I i beskriften for å hente det, alt kjøve det, tør å bære brek, kjølbøye, arbeid. Det godt at tid at hver året markerer hente det igjen. Vi tar alt bruk for å være mynt av at det vieskiftet som gjør at jeg torsførst tja sommon borgerne av virka i samfunnet. Effektens er tid og meg støvet og avhaltende gjør verst vi nøyår avbøter. Og jeg gleder meg til å høre framløver om hetta vi kjølbåten arbeid. Sjølv det at vi avskoen at kjølbåten fellesskaper umedelige viktige i okkara samfunnet. Hese fellesskaper mekna og kunne neka som til allmenna ikke kan. Og tog halte jeg ikke at til allmenna øyre teka iver av øtlån øtjen. Jeg halte hinveien at kanskje kunne vi styrkja til kjølbåtna arbeid. Det nekk virksomhet og i samfunnet som bygd av kjølbøy i arbeidet. Jeg halte i grunnene vi kunne si at det har vært sivenja og i førjon at gjøre nekk kjølbøy i arbeid. Vi sutja det i utrottene, skråtarørselen, i atronarlion, arbeid og nekk var ærestanna vi. Nekk imisk AHA-felle og kjølbåtne fellesskaper i førjon gjør et meknar arbeid og hever et størst samfunnslitt vir. Kjølbåtne arbeid gullverst, og det viser seg ofte av så mange øtjon at det allmenne ikke røkker, ja, så takker kjølbåtne krefter vi. Øysene nekk sosialt arbeid språtte ur kjølbåtne arbeid og brunalige, og flere av tjenesten av just allmenne øtjonen byrjeger vi kjølbåtne krefter. For jeg halte meg til øtje som jeg selv var av, kunne jeg nevnt ur rikvene, Batnehøyme, som byrja i høyma til Nikolini Høygård, da hun var blæ ungkjenta og framvisbo i høyma til foreldresøgnen i Rydvik. Kvinnehuset, som byrja vi at nekrar kvinner tok seg sammen, tog der så tørven av øyne sted her kvinner kunne komme om der høtte være utfyr i herskap. Og så skulle vi ikke glemme Karoline Petersen, som fikk okkom begge Vistarheim og allskolen. Hetta som jeg just nevnte velferdstjenester som vi i det alls ikke kunne umynda okkom at være 48, og som opprunalige sprottner i kjølbåten arbeid. Det folk, ofte everande, som har sett en tørv og som har haft orske, dyrve og arbeid til at ha sti til at gjøre okkvørst innan just til øke til å ha tørva eller avhåa fyr. Hese undergående folk, og de så sannelig mange, har sett gongt av skipaner som vi i det alls ikke setter spørning vi nøyår. Ofta hever det allmänna sujane tidsi ifr. Hetta som tid og i megn være av ikke undantag, ta talan om å teka kjølbøyen tøk. Vær det ikke fire til kjølbåtene og fire atlar eldsalene, var vi ikke kommet lengt aloi. Det ikke at delja iver at det var eldsaler som fyrstan tog så tørven av at skipa vieskyiftene tja tøymon som bæra brek av imsonsle. Vi minnast ødel teg som hadde menningartaren og som var sendt av landen til Danmarskar av vera. Og teg kom i høymater. At teg kom i høymater var først og fremst eldsalen fyrir attakka. Det var foreldre og andre avhverande som tok seg sammen og som syrte fire at de ble skipa så fire at hese kunne komme høymater. Og i 1971 var fela i Jaune stående, i bøtjen til Doris Hansen, søvan om hine, grøyt fra at Jaune fra første deg kjente til som sine høvesoppgave at arbeide fire at ønsken føringer skulle nøyast av flyte av landen orsaka av brek. Sias ma Jaune et holdt fram godt døme om at de avhverande takker seg sammen, være male røtjen og avrig framt.
Sjálvbøyen meira nøgt ved løyve enn tei og ikkje gjøre sjálvbøye arbeid. Det viser kanningar, og det viser med til anna verskatland til ABC, 4 salarlige hølse som folkehølserai skipar 4. Setningeren byrja vi har vi øsne langt fra tøymon. Til henta dagen hava tid og valgt å sette sjåneikene av kvantutning sjálvbøye arbeid hever. Og jeg gleder meg at høyre framløver om hetta evne i kvöld. Hva driver verste og hva urtøkan? Spyr Laura Apol. Og jeg syner framløver, og spent på at høyre hva svær hun kommet til. Tog hva man tar vera som driver verste til tøymon, som feien vilja gjøre sjálvbøy i arbeid. Det ivalest imest alt etter hva du spyrst. Men vi vet at vi gjør sjálvbøy i arbeid, vi gjør okkurs for ånder, får vi øysene sjálve nekv på sjur. Hetta at hjelpa tøymon og trøntja bør djupt i okknødl. Og til gamle, de spurte neivan hva de finner på sjur, enn de sette et kåk av fiske eller anna av trappene til en huske og ikke åtte med å sette bort. De visste ikke, som vi gjør nå at øven, kanningar som sier at endorfiner være utløster og i høylanen tar vi gjør oss godt for ånder. Det så lagt å gløyma møyn og i annans bøyn. Vi skulle alltid minnes de som har særlig en tørv. Øysene og særlige tar vi lett til rettes og kjipa okkara samfella. Vi skulle alltid minnas til teg, tar vi byrja oppa allmenna verskatlaner og i ötlån allmenna virksomhet annars. Vi øye av minnas til at foringar skulle bøynast av venon, såleis at vi öll av jøvne føte kunne virka og liva her. Færre at enda vi at takka tikkon i mekt, fyrir avhaldande og reglelige av varspa jøsa hetta og minna okkon at hei som har særlige avbjørngar tar vi letja samfellet til rattes. Vi som fav i åren årsens alltjava daver torra og i bera breg setter. Takk fyrir og herransikning. Mer var givet at trøyna lusens dans ui tøyaren lysing og solar roa ta Venus stå vestan fire Helios ta morgonstjörnan skikte ui sær leis og neion Mer var givet at trøyna dans vi tær Tullja av lufsins solar breit Tau steve skifter og en så skuilofter som norskjødnan tu lyser og bjærsta og sinn så takk mina hånd halt henne nu og tu dansa lusens dans dansa lusens dans og tu brått stendur Venus estan Helios og dansuren nåddur gravar bakkan
Lufsens skyming syngur aftansång Gave ta skitjer kvöldar skjödnan skär Ui vån rygare sal Så tack mina hand Halt henne nu och tu Dansa lusens dans Dansa lusens dans och tu Ja, tack mina hand Halt henne nu och tu Dansa lusens dans Höja hända chans och tu Tack. Tack dit och tid här ute. Det är mer en höjr att kunna spela två löhör i kväll och ha sån särliga dag och jag måste säga att för att tacka till hon för det arbetet gör i mäkt och i ödlen limafällen. Det är ett fantastiskt arbete och jag möter ja området just nu. Tack för det. Och för att spela ett av fyra läget här var lustinstanser av utgången som är som öder lustinstanser. Och ett av 17 läget är också av tog utgången och tar öder utan det Kvärt var utan te Hända hugsan fanns här vid In mojna tänka gott Hesa söjn och sommarnåt Som ta troubadour spelar utan takt och tona slott Som ta morsthyttlingur mot lande Bära letur blått Utan mal, utan mi, utan kärlöjga och fri Tävär utan te Jag kvär var utan te Hända hugsan fanns här vid Utan tuin hin fjolga faun Tu som mest mun trygga haun Som ta skärur stjödn och himen Lykur gravun grus i Som ta solen fer i svart Och mannen syrgebuna ber Utan mal, utan mi, utan kärlöjga och fri Tävär utan te Dai, da, dai Dai, da, dai Dai, da, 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 dai, da, dai Som tar rosan dreja fölnar Ångar känslor kännas mör Som tar doror syngur mål Och frander finnas ditt flöj Så värd han mer
om ikkje vær tjatt her. Ta vær utan te. Ja, ta vær utan te. Ja, ta vær utan te. Yes, så skulle jeg lukka flyta det her. Det gjør vi lukka. Så leis her. Og her var den nere. Ja, ja, det er sånn det ovant for meg å stande på enda maten. Jeg har kjørt ja prøve å være strømt før, men det må få jeg genka. Okay, er det limafellerne? Så la oss se. Ja. Først vil jeg si takk for det at jeg bjøret vi her i dag, at si noen ord om kjølbøy arbeidet, og hva det er som gjør det at man heldur fram, eller går sier noe, at man tanker noen som ligger 18-4, og så hva det er egentlig man får brosjur. Bare som samfunnet, men også som fele, og som einstaklinger. Ja, som sagt så er det Laura Apol, og jeg er samfunnsfrøynker, men jeg er her til at jeg er sånn elskriver i sinnesbeta som er AH-fyllet teira som har svalersjuke og avvendet teira. Og jeg kan lukke helt stort si hva sinnesbeta er for å fele. Sinnesbeta bestående i 1902, og det vil si at om ikke selger lenger tog, så er vi 4 år gammelt fele. Vi er limafele i mekt, og halvt eisene nesten vil ha vært herfra begynnelsen av egentlig. Nå er det folk som stående i sinnesbeta, vi eisene vil ha stående mekt, og vi er sånn det er glede for at vi er en parste av hessen fellesskap noen tog at utfellene her nå er det samme, så med avbjørning noen. Alt arbeid i sinnesbeta var kjølbøye frem til 2016, her et startsfakt ble sett, og årsøkjen til det var faktisk at den økte en arbeidsbyre som var i fellene noen, vi fikk flere avheitene, og det som 4 kunne lofta Taimon skilte man eisne hever som fela, motvis i limon, men eisne i motvis i allmänna. Og dette gjør jo sånn möjligheten for at forankra til kjølbåtene arbeid i omkron som er nedgjort, men som eisne skal trykja stabilitet og framhaldende dikt i arbeidet som vi er fremt. Som eisne ble sagt, og Johannes så hever førjer et sere lengt syvenje for kjølbøy arbeidet, og filantropi, og flere tjenester innan det allmänna, som Elisabeth var inne og eisne, sprotten ur kjølbåten og kreften. Og i det er jo nekv i misavhåfella kjølbåtene fellesskaper som framveis gjør et størst arbeid i allmänna øtjennom, og i bestod om man kunne være til 4 utan. Norrländsk tøl viser okkon, eller sier okkon, at middelen 4-3% av folk i arbeid i kjølbøye. Det er rettelig høyt. Og hvis man, og det er sånn folk middelen, eller det er folk middelen 16 og 4 år, og faktisk viser kanninga eisne at vi i Norrland reduserer røsk at arbeid i kjølbøye og sammenbår vi resten av Europa. Her bare omlag 20% arbeid i kjølbøye. Om vi hittar etter førskoletølen, så er det sin tors først. Så vi har faktisk ikke helt nok regnlig sånn tøl og hessen noen, tror jeg han verre. Men vi kunne så si at det er at også spennende også at vi følger faktisk eisen lykke røsk at jeg bare selv på om ikke mer. Så vi er et ser tatt samfunnet, vi er tatt på noen annen. Og tror kan man vanta at vi på onkra mata kvar skär utjøk nok eller vi veita onksle av ja, tog til kjøl på arbeid. Ja.
årsakene til at folk selv på en kun sjå det være nekvar. Men som mekaniker viser faktisk at mennesker som lever i et mer individualistisk og egalitært samfunn har lyst til at gjøre mer selv på arbeid inn til dem som lever i kollektivistisk samfunn. Og det er mest egentlig bare at alltså jag var ganska löje, men det mest faktiskt det folk som lever i ett mer individualistiskt samhälle har fler möjligheter att viska och i samhället som man kallar kollektivistiskt här är det mera det omkvarvet som du växer upp i som bestämmer vad för väl du tycker i lönen. Och jag vill det utan att kunna utan att granska ut så vill det mäktigt att förska samhället ligger som lite i mitten. Här vi kan kalla det ett hybrid samhälle. Så vi har synd av kvarjon, vi är ordentligt tatt på hver familie, men vi har eisne samstundes fralse til själva att välja och vara vissten i bölken och fällskapen som ligger utanför familjerna. Ja. Och så är det här vi tar sig om ofta då man tar sig om den privata och den allmänna sektorn. Og i her som fører noen tås vi de sivilsamfunnet som vi kallar den trea guiden, eller den sjølvbåtne guiden, som faktisk og i summo aldersbøkken vekser. Okay. Men hva det så egentlig vi tås om, da vi tås om sjølvbåten, eller sjølvbåt arbeid? Her er noen mindre, og det er kanskje det som vi forbinder vi, eller setter i samband med sjølvbåt arbeid. Det utrotteren, det samkommer og kyrkjer, og det skåtar og så framveges. Men så har vi jo sånn reisentsår som foreldre da. Jeg har sikkert flere hjemme og her inne bant nå som har vært limer i foreldre da, i skolen eller stålen her som bøttene har gitt. Men i hesten før noen tås vi ikke akkurat om hese formene for kjølt på arbeid. Her tås vi om det som Elsbeth Eisne kallar socialt kjølbøy arbeid. Og det kan til dømes være hestingsene. Dette her reakrosser. Det er så ikke en mynd ur førjon til en verre, men ja, det har vært størst arbeid og hestnøtjen. Og her var eisne flere, ja, jeg halte faktisk i førjon her, men eisne flere tusen folk som arbeider kjølbøy. Og så dette her skal lukka som illustrera rådgivning og tjenester. Til dømes i sinnesbædet har vi avværende bølger, og vi har eisne rådgivning. Her vi har et tøyme av kjølbåten og rådgiveren som kun det vet dullende chat-rådgivning til hver kvöld. Det er faktisk om man har lutt løt at det blir med den 8 og 20, og det er olønt. Ja. Ja, det er sånn hekta. Og faktisk så kan man huske, ok, Kjølborg arbeid hadde nevnt som sier og funtast. Jeg hadde til den politiske flokk nere som sier og funtast her. Og så er det folk som rota av Roskildefestivalen. Så det kan roma realen, og så man kan si, ok, hvordan dette her sosialt arbeid? Hvordan liksom hva endamål hever det her vi har rota? Det handler ikke bare om det her rota og gjøre det pengt. Det handler også om at de sauna først har pengar inn til godt endamål. Som jeg som er inne av før, så snur dette arbeidet om at gjøre en god gjør, og være parster av en fellesskap. Og det sier seg kanskje selv, men ångestvekkene så er jo vi mennesker, vi har et utrolig størst behov for å være sammen, og være en parster av en fellesskap, og han ser hva vi det er. Og så kan man si at som er jo mer introvert, og som er jo mer extrovert, men vi har på sånn måte tørver vi sammen. Og så kan det være for man får teltene hjemme ved hus, her man sitter og spiller teltet ved timen omveis Discord, eller hva det nå er, det er unge som gjør det, men det er stadigvæk sosialt, det er bare sosialt utgjøkken på en annen måte. Ja. Så er det hva tror vi verste. Og i hverdagen, jeg kan ikke si for meg selv at jeg er 30 år, men jeg har vært frivillig eller arbeidet selv på
så jag var 13. Så det vill säga i helten av min liv. Och personligen vill jag säga att det är att arbeta själv på det är inte bara ånden näka, det ger ikke bare godt til samfunnet, men det ger mer näka som personer, eller som individ. Det er at gjøre okkur godt for ånden, eller bare at vi er en parster av okkur, og man kan kalla det egoisme. Det er en lydelig egoisme som er i en, så man føler lukka som at man hever også djeva, og hvis man føler det, så er dette her øke utenfor og næga som man kan bidra til. Jeg kallar det sjølvbøye arbeid, eller den sjølvbøye geiren for et rydgjødømme, og hva ligger så ut i? Jo, det ligger til i at det er en nekv arbeid som vi ikke kunne leve for utan som samfunnet. Og i utenfor ikke i velferdssamfunnet. Det er kanskje ikke til at vi gjør sånn et sjølvbøye arbeid, akkurat her til åkken, til vi har et velferdssamfunnet, og det er det som er til hine velferdssamfunnene, at det er nekv skjold på i arbeidet. Og her kommer vi så eisen inn, og det har vi det som jeg bør vil si, at samfunnet som er mer jøvn, og her folk har mer plass, eller har mer frelse, her gjør folk eisen mer skjold på i arbeidet, og det henger vel sammen med det velferdssamfunnet som vi lever i. Ja. Man kan si at det er at om allmenn og stånden skulle gjørs til arbeid som vi gjørs, og her snørt noen, så har man ikke kunnet kjøpe det for penger. Det er god som min påstand der. I hverdagen så driver det som driver det arbeidet er ikke penger, det er ikke vøkster, det er ikke at man skal hava iveskått. Faktisk er det akkurat ikke omvendt, men i ødenføren er det som driver det, at folk har AH, LTH, ikke minst at det er parster av ånkron som gjør dem glede. Og jeg håper sannelig at tid som fettel arbeids, jeg er glad for fettel arbeids, men alt annet lykka, om de ikke finner til lønene som tid få hver måned, så er det jo om de tar det være her som de er og vi går sier ødel. Og sjølvande har man kanskje, altså det kommer sjølvande an på hva vi er, men det går sier så leis som granskningsgeisen viser. Ja, som Elisabeth var inne på, så viser granskning at mennesker utgjør selv på arbeid er lukkeligere. Og det som vi mest sannolikt suttja til, eller det som vi suttja i granskningen det er at det er bare samband vi hvordan jeg selv på arbeid lånt gjør og hvordan lukkelig lånt gjør. Og det har man simpelthen neisende gjørst matingen på, at hese variablene henger faktisk rettelig vel sammen. Og vi ligger jo eisen rettelig høyt av lukkeskalaen om selv om vi ikke er vi i alt kjøttølene, men vi gjør eisen rettelig enn sosialt arbeid, eller selv på arbeid. Og selv om Danmark ligger om 40-50% av befolkningen som gjør selv på arbeid, så kommer man umynda seg at vi får jo litt høyere eller hakere. Hva er det så som gjør dere lokally eller etnorik? Selv på arbeid gjør dere flere sambund som vi som mennesker har å tørve. Og vi lærer eisene imiske folk å kjenne ur imiskon koron, veron og heimon, og det er vi at styrke og utvikle vår sosiale intelligens og de evner som vi får som mennesker. Her kan jeg alltid nevne et døme fra meg selv. Jeg er rettelig introvert. Jeg er ikke smegen, men jeg er introvert. Og da er jeg at jeg selv på arbeid i nærminger eller ungdomsråden i kommunene da jeg var 13 år, så lærte jeg lukket som hva sier man mittelen folk, hva sier man ikke mittelen folk. Man lærer lukket som hva kan man gjøre, hva kan man ikke gjøre. Og lukket som røynde jeg spekler meg i hine bøttene som var her. Og at enda så lærer selv på arbeid og også om å bygge opp nettverk og ta avgjør og initiativ, og ikke minst om at samstarve og samråst. Og det er noe som vi har særlig å tørve for at virke i en folkerei og eisene klarer å komme vel i livet. Så
jag kan inte nämna några som gör att man inte ska arbeta själv på det. Tvärtom emot är det faktiskt bara ting som talar för att man själv ska ta. Och ja, så lever vi där långt där vi så kan inga isne. Och det hänger alla helst samman vi att folk som generellt är glada och etnorik lever långt. Men isne till att akkurat helt och kunde gångt. Och isne säger att äldre folk är självbojen. Det kan inte som visar till att det är min part av dem som är självbojen är det äldre som är färdig pension. Och det helt det dem igång och det skapar dem glädje och inte bara för dig själv eller för dig själva men isne för öron. Ja. Och så kommer vi se att det inte kommer utan om det här vi att göra mån. Vi hade ju så det är bara mån för de personer som gör det själv på arbete. Det gör isne att samfälagskjolen och i välfärdssamhällen kunna mäla runt. Och tror man det isne göra ett större arbete för det att de följderna som är ute här och tid som sitter inne här. Etja ungfolk, sälja ungfolk till att arbeta själv på. Och här tror jag att vi faktiskt vet att ju før du börjar att arbeta själv på, ju längre helder du eisen fram ved att arbeta själv på. Sannolikheten är ju utanför större. Så är det så det här vi urstökan. Och ikke kunne si det som sitter inne her, som er jo parster av en kjølpåten fellesskapet, så urstøkken som jeg langt har nevnt, heter her vi at vi som samfunn har tørv å holde av frem ved arbeid kjølpåje. Og eisene at vi skaper løsninger som det allmänna ikke kan skapa. Ja. Og tog det eisen nøyde at politiske skipene ræfester og heldte hånden under fele og vi bytja av kjølpåten kreften, så ljósen ikke brenner ut. Det er så det at alt det arbeid som man gjør i kjølpåten fellesskapen er jo tenkt at eldsalen da videre dit. Men krøvene til de kjølpåten fellesskapene er jo eisne hva skal man si, skerspa og man vet liksom som at man skal leve opp til noen krøv og det kan i sommerføren eisen gjøre at hvis det er å få folk som sier det vidt om henne at det kan få folk å brenne ut. Vi videre fra utrådtafelen at hjelper venner få fratrått for det arbeidet og kunne avspake og ta deka noe som utreisende ved sånne her skattefria opphatten. Men det er ikke galtende for akkurat ikke. Så det mest at nevnda limer som skulle i løgtinget eller omkring fund ångstande og i arbeidstøyene faktisk selv skulle betale for det eller eisen som skulle fele under det her. Og det er så det som man kunne arbeide videre ved å få gjørs dega vi. Så jeg ser at man trykker seg at alle de følgene som arbeider og allmanna utgjennom eller vi selv på den arbeider innenfor det sosiale eisene halda av fram och halda att det blir vara gott. Och det står ju att man ska tjäna pengar på att kjølpåje, men det är inte en hemlighet i att det är väldigt viktigt att det inte är uträsler vissar att vara kjølpåje. Jag kan säga fortfarande uträsler. Och jag är säker på att man kan etja folk än mer till att arbeta kjølpåje hvis man vet att det inte kommer att jag kan gå ut över ta vanliga arbete som man nu annars hever. Ja. Att ända så vill jag säga att kan inte ens visa det att vi tog en värre i tannarna stäcka upp och stäcka upp och stäcka vi att vi ska utrått till inte längst så igen man var ute vi en nu kan som visste till att de unga minimum är då en pastor av hästen arbetar och jag kan bara etcha till att ta bötterna vi för att det är helt små. Det kan gott vara att de håller det superrått att stanna att göra joladekorationer och sälja och jolamarknader av vacknon.
Men allt annat lika, ju mer att de sucha hur viktigt det är och hur nek de egentligen får på skjortor och de följande som det gagna, så råknar jag vi att för att göra mån i systemet. Men ja, tack för mig. God kvöld. Jeg heter Jonvor Kristiansen. Jeg er skriver i Mekt. Og jeg takker også for at jeg kan være sammen med tikkene i kveld her, og også tikkene som lorsta. Ja. Sammen om en gåa søk. Nå det prekva stå at det 8 i 2016. To gjerst gledere, som flere har sagt her i kveld, av at hjelpe øren. Du har tvifall større sannløgjende at det var det sinneslige godt, om du hjelper omkron minst øynafer om vikene, viser kanning fra Statens institutt for folkesomnet SDO i 2008. Man kan frøstes til at halda at det snur seg om en sjølvan, men i verløkene snur etnan seg om ånder og at være sammen vi ør. Kanningen har 14.000 skandinaver var spurter, visste at en ferda bedre med seg sjølvan, at gjøre sjølp i arbeidet. Du tar gjerst og nekka innihalsrukt, og sjølsøkje, hjelper øren, og her vi vi til å gjøre verden bedre. Årene og skriftene gav om mild så alt trufst, og tann og leskar ånder være leskar og sjølvor, og sælare at gjeva enn at få i samsvære vi urslitene og i kanningen. Spurningen kunne alt gjøre sjølp i arbeidet? Svære ja. Alt og i vilja gjeva nekka av seg sjølven kunne være vi og sjølp av noen arbeid. Ongen kan gjøre alt, men alt kunne gjøre nekka. To må være samsvær mellom krøvene og sjølp av noen arbeid og orskene vi hava om sjølp av noen arbeid skal gjøre nøgtsinn. De kjent om myndene om hver kappingen om hver av her som først kunne klatre opp i treet. Her og det imiske forsteder til en elefante og en epo. Så det må være samsvær i midten hver i krøven og hver følelsen som vi har. Ta vi arbeider vi mennesken vi sjølve til at tøytninger mest anbøye. Og tøytninger mye at halta vi lykke og at være gøy og lusta etter framoskærende anbøyen. Elsker nesten som til sjølve. Det viser seg å være samsvar i midtelen hvordan vel vi tar oss av oss selv og hvert vi kunne gjøre øren. Egenomsorgen avgjørende. Som flåla veløyingen legger dette, sørg først for ilt til den selv og du gjør øren maskene. Og som man sier, skal man gjøre øynene, skal man ikke øynene temon, så må det være til i kannene, og man fytlast åren. Gauur fellesskaper orskogjevande og later gjør nekka godt. Ta vi oppleva glede og møyning, verer et signalevne som landstorskvinna langt vil være inni av. Dopamin, frutjøve og i høylandom, og ta vi for velvære. Gauar relasjoner, frutjøve evner og i høylandom som stimpra velvære. Socialt damer okkom vel at komme i høstla vi en som hever en glejan grunntøvna og de som smittar vi tørra eldtoe. Læt i okkom i fellesskap noen hervid og ansa hver etter øron. Og sansa hvordan vi kunne gagna ut orskuna hver til øron og være vi til at gjeva hver en øron i viskott. Og i hesen sambandet kan det være avhåverst at ekløya hvordan vilkasnar samstarva. Ter å gå fire min ta ræver om lorslo, apert og sammanhalt. Ter ferast i flotje, og ter krever godt tøymesarbeid at flikva en tøyn oppa 600-800 kilometer om dagen,
utan stegg. Vi er samstarva spera tar orsko, så hjärsta ikkje slær og tutt. Fløye må være roligt og sinnelig. Alt som åregvar vikkar orskotørven, og her vi vantan for at mangla utfylling og døtta til gjerrer. Hvert kan vi lære av villgasene? Vi kvarjon vondjasle fer fukleren øyna oppdrift og kjemur fukleren til gåar. Av til at atlur flokkeren flyger i vedfylkingarskipan kunne tar flikva 41% skjøtare enn ta i hver fukler flyger ansamall. Folk og seta som og kaos vi felagsmåli og menna felaks samstarv kommer skjøtare og lattere av mål enn om de knossavst ansamall. Ta i en gas vittlist urfylkingarskipanene. Merker hon vid det samme kvassa motvinden og skundar seg innast i flokken for jeg gagnøyda undanvinden fra flokken. Vi lykka så vis som gasen, så vera vi samme vid tøymon og hava samme mål som vid. Ta i løyere gasen møyest, fer hon at rom og en annord gas tykker løsluna fyrir henne. At flikva fremst merker ofta øysni at merka motvinden best. Det skila godt å skiftas om det tingste arbeidet, til orskan tja hver en ønstøkken avmarskan. Gassnar attan fyrir djeva ljå fra seg for at etja løyere gassene. Vi må ansa etter at okkara råp og etjande, de bølkar her nekv etjan hava framgångt. Ta og en gass vera sjuk eller vera skjart av skåte fra vøyemanne. Fer hon ångand i ansamhet ur vedfylkingene. Tverfære urflotsjen vi henne at hjelpa og verje henne. Tervera tja henne til hon ment av flikva attor etla døyr. Ikke for en ta flikva ter vujari etla færre en annan flokk for å komme skjøtar i attor og i sin egna flokk. Vi lykka så vis som gasen, vera vid verande, tja okkara medmenneskjon, bægi og i rinkon og gauon tujon. Saman i gauon fellesskapet vid stersk. Ja, så vil som Tora börjar vi säga så mäktbleie just kommit ut och det ligger oss nu hemma så inte okkon så jag vill melde dere til å lese bleie. Lese til dømes kvart og i Limafellen kommer mekt sier om hva de gjør selv på i arbeidet. Og les om hva de hver tilbud de bjøver altså noen limon. Les om grøynene til bispe, samrøver eller samglede. Les om donande kjølhjelper bølger til sinnesbeta og til ADHD-fellene. Les om salarfrøyngar som har kjølhjelper bølger, som her i iveskriften alt kunne vid hjelpa hver øren. Så det er ikke endelig å bli viktig om de som her, og de som ferdig inn og heimasynet kommer mekt å lese blei. Stora takk for det. Fløyre har vært vi i strøymensjene i kveld, så det ordentlig døylig, og vi vil ikke øtlån føringen av det vi. Kanskje sier vi det brekøtjene, og til bruk for nekvån, gåen, hånden. Av mekt.fo så Limafelløyene å finne her inne. Her stender forskvinner og formenn ved telefonnummeren, og de velkommen å tekne dere som limer. Hjertelig takk til som kommer, som sitter her, og takk til dere som har lyst vi, og takk til Raklipp, som har sørst for at dette kommer ut, og også til Støyngrund Akustikk. Takk for det. Og Laura, tusen takk. Og Jonver, øyelig god innlegg, som gjør orske, halvdig og bare for gåan tonløyk. Og takk for det, Elsebeth, at du varst vi i kveld.
og öll kunne være vi, hetta skaper blå ordla, fikk uiblåster Laura, långre liv og større nøgtsemme, så öll burde være vi. Takk for i kveld.